I slutten av april gifter Jenny Skavlan seg med Thomas Fingern Gullestad. Det ventet mange celebre gjester I bryllupet, og en av dem Jennys gode skuespillervenninne Gitte Witt. Hun gleder seg til den store dagen. Jeg gleder meg veldig til å se henne som brud. Jeg gleder meg masse til bryllupet. Det kommer til å bli helt fantastisk. Det ikke noe som hyggeligere enn å gifte bort en av dine beste venner med en du veldig glad I også. Og Thomas liksom... Kan ikke finne noe bedre fyr. Nei, jeg kan ikke finne det. Hvor nære venner egentlig dere to? Det jo et veldig vanskelig spørsmål å svare på. Vi har jevnlig kontakt og har det gøy sammen og deler det meste. Så det liksom opp til hver enkelt å definere. Kan dere nevne tre vanlige dagligdagse ting som dere gjør ofte I lag? Gjør ikke så mye. Altså, det jo spising, det jo det det går I. Vi ikke sånn, vi trener ikke sammen. Jeg liker å trene alene. Og så trener du også, på sats. Og så trener jeg på sats, og du på liksom. Men det blir jo... Det mest daglige dags jo sånn type sånn... Altså, sånn spising? Hva skal du ha på deg? Men, råd. Råd? Jeg spør Jenny masse om råd. Om hva da, for eksempel? Nei, bare ting jeg lurer på. Som Alt fra smått til stort. Ja. Så lurte jeg på en ting. Når skal dere spille I samme film sammen? Du, det lurer vi også på. Det lurer vi også på. Dette en castingfilm. Det lurer vi også på. Vi vil veldig gjerne... Jeg har ikke noen plan om det, men det hadde jo vært veldig gøy. Det jo veldig... Altså, ja, så det jo noe man... Når man venner og respekterer hverandre, både som personer og som skuespillere, så det jo, har man selvfølgelig lyst til å... Jeg tror det kunne være kult. Ja. På alle måter.